Hvis at du har i partiprogrammet ditt, at du støtter Israel, og så har en partileder som sier at vi vil for alltid støtte Israel, da støtter man Israel i alt de gjør. Da støtter Norgesdemokraterne Israel når de vil sende 2,2 millioner palestinere til Europa. Her en kort video til Norgesdemokraterne og Norgesdemokraternes velgere, som dessverre er alt for få, kanskje av ulike årsaker. Nå er vi inne i en skjebnetid i Europa. Vi ser at SD, Sverigedemokraterne, vekk som bare det i Sverige, for de begynner å forstå folk hva som foregår. Nå har det kommet på millioner av muslimer som har en ideologi som går ut på erobre. Det er ikke noe å diskutere. Men for at det skulle ha skjedd, så har det måtte ha skjedd det forskjellige typer hjelp. Hvordan skal Norgesdemokraterne, som er det organiserte partiet som mange forholder seg til, bare nå har 0,3% av stemmene vekst, så man forstår en del ting. Alt sammen er bra med Norgesdemokraterne, med unntak av én ting, og det at de har i partiprogrammet at de støtter Israel. Det vil si ubetinget. Og så har de i partiprogrammet at islam ikke hører hjemme i Norge. Sånn som vi ser ting utspille seg nå, så er det sånn som vi har vært sagt lenge. De to tingene går ikke an å forene. Vi som blir kalt nazister for det, har i lange tider blitt kalt det på grunn av at vi sier, har påført at Israel har påført Europa millioner av migranter gjennom tida. Og beviset for det er i disse dager, når det var et lekt dokument som er bekreftet av Netanyahus kontor, at stemme, som går ut på at de skal tømme Gaza-stripa for palestinere, og sende dem til Europa. Hvis at du har i partiprogrammet ditt, at du støtter Israel, og så har en partileder som sier at vi vil for alltid støtte Israel, da støtter man Israel i alt de gjør. Da støtter Norgesdemokraterne Israel når de vil sende 2,2 millioner palestinere til Europa. Og når du har i partiprogrammet det, samtidig som du har i partiprogrammet at islam ikke hører hjemme i Norge, så funker det ikke. Det går ikke. Det er samme som å si at du vil ha vinter, og så vil du ha sommer. Du kan ikke velge en eller to av delene. Og i tillegg så har du velgerne til Norgesdemokraterne som allerede er alt for få. Om det er nøyaktig halvparten av dem som støtter Palestina, eller nøyaktig halvdelen som støtter Israel og jødene, det vet ikke jeg, men en plass går den der grensa. Når du har standpunktet der, så vil noen av dem forsvinne. Hvis at du har et nøytralt realpolitisk forhold til Israel, så mister du eller ingen av dem der. Da vil det være samlet rundt sak hele tiden. Så hvis at Norgesdemokraterne vil ha mulighet til å vekst, så må de fjerne den biten der. Der de støtter Israel uansett. Vi i Alternativ Media har ført med virkelige eksperter, sånn som for eksempel i går så en video med en tidligere oberst Douglas MacGregor, en superekspert. Og han hadde rett i massevis av det med Ukraina-krigen. Vi ser at Ukraina har tatt det krigen for lenge siden, bare at det kastet vekk enorme mengder, hundretusenvis av unødvendige tapte ukrainske liv. Noen sier at det er putinist, på grunn av at jeg mener at den krigen har bare skulle ha blitt stoppet før de siste 100 000 har blitt drept. Men ok, greit. Og det han har sagt, er at de som har kommet fra migranter fra Midtøsten og andre plasser nå, de har ikke kommet hit for å bli europeere. Grunnen til at det skremmer meg, er at det er en så stor figur som han sier det, som en ordentlig ekspert. Og han har sagt også, at det her vil bli borgerkrig, og ført til utslettelse og ødeleggelse av Europa, garantert. Hvis det ikke blir noen radikale forandringer nå, han har sett noen tegn, og peker han på Skandinavia, Sverige, der det dreier mer mot høyre, høyresiden, for å bruke det begrepet. Det må skje i hele Europa, hvis at vi skal stå imot dette. For hvis det skjer på de 100 000 vis, og noen gang millioner nå av muslimer som står sammen i
Europas store byer og hovedstader. Hvilken sjans har politiet og hæren for så vidt i Norge hvis alle de der virkelig begynner å røre på seg? Vi var jo i Oslo utenfor utenriksdepartementet, eller? Bare det at vi var der. Og nok til at Antifa kunne si at det der kan finne en gnist som gjør hele der eksplorer, og politiet livredd har gitt dem makten og gitt oss for lenge siden. Still et spørsmål. Hvis 10 000 til 50 000 av de der muslimene begynner å røre på seg i Oslo, tror du virkelig politiet har en eneste sjans? De har den militære makten allerede. De mer organisert enn oss, mer organisert oppi hodet og mer samlet. Mens vi krangler mot hverandre om det vi skal heie på palestinere eller jøder, så er de samlet til med sunni-muslimer og shia-muslimer som egentlig er bittre fiender samlet seg med her. Så hvorfor kan ikke vi samle oss om Norge først? Og ikke Israel først? Kjære Geir Ugland Jakobsen, jeg møtte deg flere ganger, har et fantastisk inntrykk av deg som leder og en veldig sympatisk og bra person. Du gjør alt veldig bra. Og selv så hater jeg når noen utenfor alternativ media skal fortelle oss hvordan vi skal gjøre ting eller ikke, så jeg kvier meg veldig til å fortelle det til andre. Men likevel, jeg tar meg en frihet nå til å si at nå er det må gjøres. Det må gjøres nå fordi ifølge nevnte eksperten McGregor, så vil Israel bli utslettet. Mange tunge eksperter som ikke er med i mainstream, sier at hvis vi fortsetter sånn som det er nå, hvis lederskapet er som det er i Israel og i USA og Vesten, så vil Israel bli utslettet. For den muslimske verden har samlet seg, både sunni-muslimer og shia-muslimer som egentlig hater hverandre, for å ta Israel. Og den situasjonen er helt annerledes enn kan være i tidligere konflikter. For greiene, det er nå eller aldri. Når Israel forsvinner, så er ikke noe mer Israel å støtte. Og da har du mistet alle velgerne uansett. Og Norgesdemokraterne er heller ikke det det har vært. Veldig mange av de der Israel-evangelistene, de forsvant med en videre kleppe. Så jeg tror det er mye lettere å fjerne den biten av Norgesdemokraterne nå, og ha kun Norge først, enn det har vært tidligere. Jeg mener det er nå du skal vise virkelig lederskap, sammenkalle i første omgang dine to eminente nestledere, og forhåpentligvis få til en kanskje ekstraordinær generalforsamling eller noe sånt som det er, for det her haster nå. Vi har ikke tid til neste valg, og det er kanskje for sent allerede. Det er nå du må vise handling. Det er nå du må vise at det er Norge først.